Vi kan være kjærester på en betingelse, Helmer. At vi tar denne og stikker av til Danmark. Men hva skal vi gjøre i Danmark? Det finner vi ut av når vi kommer dit. Men jeg kan ikke miste lagerjobben min. Blås i det, kållagret. Det er et grønnsakslager. Med 26 ulike typer kål. Men tenk om det blir bølger. Vi trenger årer, redningsvester og tau som vi kan tjore oss fast med. Du er jo alltid en sjømann. Det er nok tryggest at jeg er skipper.